Ja, det var derfor jeg kom til å vandre litt rundt omkring. I begynnelsen var lyden. Det er på en måte vel egentlig meg selv som fant den titelen. Og jeg har lyst til å lage en liten undertitel. Fordi når jeg var barn og gikk på søndagsskolen, så sang vi en sang som var «Min båt er så liten, og havet så stort». Og den båten, det er meg. Og det havet som er så stort, det er dette enorme temaet som ligger i musikken, lyden og troen. Det kan godt være at dette her blir en reise som er totalt forvirrende og fragmentarisk. Det vil vi se. Men jeg skal prøve å nøste litt i dette litt kompliserte, eller kanskje ikke kompliserte, temaet. Og så vil jeg si at noter dere hvis dere har spørsmål, så vi tar de til slutt. Men hvis jeg sier noe som er totalt uforståelig, rekk opp en hånd og si unnskyld, hva sa du nå? Hvis det er altså virkelig ikke til å forstå. Alternativt, noter dere spørsmålene, og så tar vi de til slutt. Forleden dag så var jeg ute og gikk. Jeg er glad i å gå på kirkegård, eller på gravlund, og jeg synes det er på tide at vi begynner å bruke religionsnøytrale ord, gravlund. Jeg gikk da, bare ruslet, og så på denne vandringen så jeg en barnegrav med en innskrift. Små føtter setter dype spor. Da tenkte jeg, ja, det gjelder for vår liturgi. Måten vi feirer de liturgiske handlingene på, den skal sette dype spor. Herre, løs min tunge, så min munn kan forkynne din pris. Gud, kom meg til hjelp. Med disse ordene begynner vi våre tidebønner, vi i klostrene. Og tidebønner betyr bare bønner bedt på spesielle tider i dagens og døgnets løp. Gud, kom meg til hjelp. Gud, det er altså noen utenfor oss som er vesentlig, og ikke oss, det er ikke jeg. Poenget med bønnene, og for øvrig all bønn, personlig eller liturgisk i fellesskap, ligger utenfor oss selv. Tidebønnene, som baserer seg på Davidsalmene, de danner selve basisen i bønnelivet i ethvert klosterliv og i mange legfolks liv. Og det er jo også det man kaller for kirkens offisielle bønn. Og det er Davidsalmene, og nå begynner vi å nærme oss noe av poenget her. For da Davidsalmen, da kom vi inn i jødenes sangbok. For det var den sangboken Jesus brukte. For Davidsalmene er en sangbok. Dette kommer vi litt tilbake til etter hvert. Jeg må jo si at dette temaet ble jo enormt når jeg begynte å skrive. Så vi toucher innom mange ting. Ellers måtte det blitt veldig smalt. Det er liksom ikke noe imellom her. Så derfor så blir det noe som blir litt harelab her. Sånn er det. Da, i Davidsalmen så kan vi lese i salme 57. Nå vil jeg synge og spille. Våkn opp, min sjel. Harpe og lyre. Våkn opp. Jeg vil vekke morgenrøden. Jeg vil prise deg blant folkene, Herre. Lovsynge deg blant folkeslag. Lovsynge, prise, harpe og lyre. Det er liksom her påkaller vi alt som er for at vi skal få lov å synge Guds pris. Dette med liturgi er et område er et fantastisk tema. Og jeg har vært så heldig at i løpet av mitt klosterliv så har jeg arbeidet med liturgi mer eller mindre på hele tid. Og dette er og har alltid vært veldig lærerikt og meget givende. Og en av mine første og kanskje beste læremestre var nå avdøde Per Bjørn Halvorsen. Og jeg pleide alltid å si til meg selv, det han ikke vet,
er det sannsynligvis ikke nødvendig å lære. Og frater Per Bjørn lærte meg veldig mye, men også noe veldig vesentlig når det gjelder liturgi. Nemlig det å bruke sin sunne fornuft. Hvordan vi skal stå, sitte, bevege oss eller ikke bevege oss, og ikke hvorfor skal vi bevege oss eller ikke bevege oss. Han sa, bruk huet. Så enkelt er det. Fordi liturgien lever jo sitt eget liv. Og liturgien er aldri, har aldri vært et skrivebordseksperiment. Den har utviklet seg etter hvert, og det har bare, det har blitt sånn, det har gått seg til. Messens liturgi var ikke et sånn dannebrog som kom ned fra himmelen, og der var det. Ikke sant? Ingenting i messens liturgi, eller tidebønnenes liturgi, er skrivebordsprodukter. Det er blitt til som noe helt naturlig. Ta et eksempel. For eksempel, når prosesjonen kommer inn i kirken, så reiser vi oss. Hvorfor gjør vi det? Ja, hva gjør vi hvis jeg sitter hjemme, og så kommer det inn et menneske jeg ikke har sett på en stund? Jeg reiser meg. Så det er helt, dette er helt naturlige ting. Og man må aldri prøve å late som om det er noe annet enn noe helt naturlig. Og så sier man, ja, men sånn har det alltid vært, og dette er den opprinnelige messen. Så sier jeg på engel, just forget it. For at Per Bjørn sa, det eneste som aldri forandrer seg i katolsk liturgi, er at den alltid forandrer seg. Jeg gjentar, det eneste som aldri forandrer seg i katolsk liturgi, er at den alltid forandrer seg. Glem ikke det. Så skal vi prøve å gå litt inn i, hva skal vi si, dybdene her. Fordi aldri noen gang er de troende nærmere mysteriet enn gjennom den hellige liturgi. Vi mennesker, vi er utrustet fra Guds hånd med flere sanser. Og det vi oppfatter og forstår, vil alltid være avhengig av en eller flere av disse. Ikke noen form for erfaring kan være skilt fra sansene. Heller ikke vår tro og vårt gudsforhold. Liturgien må altså, med alle sine elementer, kunne ses, høres, ja til og med luktes, for å bli en del av oss. Og Johannes av Korset, denne karmelittmunken og store mystikeren, og poeten, han hadde tanker om dette her. Han sier, fantasien kan ikke forme eller forestille seg noe utenom det den har opplevd ved hjelp av de ytre sansene. Det være seg det den har sett med sine øyne eller hørt med sine ører. Det var min oversettelse. Så da tror jeg vi kan enes i at troen trenger helt konkrete visuelle handlinger, tegn, gester, altså bevegelser, i tillegg til det rent tekstlige, for å kunne trenge inn i menneskets innviklede indre. Og vi skal da fokusere litt i kveld på lyden. For i begynnelsen var lyden. Denne lyden. Fordi musikk er ikke noe annet enn organisert lyd. Det lærte jeg tidlig i min musikkutdannelse. Den har utviklet seg gjennom årtusener. Kirkemusikken har utviklet seg på samme måte som all annen musikk, selvfølgelig. Og da tar jeg en liten parentes, litt lang parentes. Man snakker om kirketonearter når det gjelder gregoriansk musikk, som dere har sett på disse arkene dere har fått. Og det har jeg lyst til å sette fingeren på og si at det er veldig upresist. Fordi at all musikk som ble til på dette tidspunktet i verden, eller i Europa i hvert fall, ble skrevet på samme lest. Og den lesten kaller vi modal. Og det modale, jeg kan skrive det ordet, siden jeg liksom har en tavle her. Modal. Og det minner om et annet ord. Modus. Og hva betyr det? Måte.
rett og slett. Og det er 8 måter. 8 måter i gregoriansk musikk. Ikke kirketonarter. Og de har sitt særpreg, disse 8. De har bare ikke 8 hele tiden, men nå er de 8. De har sitt særpreg, og jeg pleier å kalle det et gangelag. Det er en måte å bevege seg på, som gjør at man hører la di da di da ra barum barum barum. Første modus, første måte. La da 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 barum barum. Annen måte. Og sånn kan man, når man har hørt litt, så kan man kjenne igjen enkelte formler. La da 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 barum. Hvis man har en treklang, så vil alle som har sunget litt gregorianikk tenke femte måte. Og den kaller man gjerne le dernier né, sier man på fransk. Den sistfødte, liksom. Fordi at da er vi på vei inn i vårt moderne tonespråk, som befatter seg med to, som heter dur og moll. Og dette her er jo noe som jeg kunne snakket kjempelenge om, og det skal vi ikke gjøre, for det har vi ikke tid til. Men det bare viser at på en måte så har vi begrenset oss ganske mye i moderne tid i forhold til den muligheten man hadde med modale tonearter. Fordi dette er ganske spennende for de som er interessert, og det kan dere bruke dette arket til senere. I begynnelsen var altså lyden. Og lyden av kirkens musikk var enkel. Den historiske bakgrunnen for vår vestlige kirkemusikk er det mange teorier om. Min hypotese er at den utviklet seg gradvis fra den jødiske synagogesangen. Og vi kommer litt innom det senere. Den første notasjonen var det man kaller neumer. Da skal jeg skrive igjen. Jeg tar vekk noe av dette. Nå ser det jo bare ryggen min, de som ser på, men det får bare være. Nå skriver jeg noe her. Ja, jeg glemte noe, sånn er det. Sånn. Hva er det? Det syns ikke bak oss. Jeg har skrevet sånn, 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 sånn. Det er for å vise, sånn skrev man det som vi i dag kaller gregoriansk musikk i starten. Dette er det som kalles neumer. En neume betyr vink med hånden. Og hvis dere ser på det arket dere har der, så ser dere, jeg har notert terra tremuit, jordens skalv. Og da ser dere på den øverste firkanten, så ser dere disse her. Sånn som jeg har tegnet på tavlen. Ikke sant? Og så ser dere under hvordan den er blitt seende ut i det vi kaller for kvadratnoteskrift. Jeg vil si moderne kvadratnoteskrift. Fordi at dette er nesten 1000 år eldre notasjon enn når det ble notert ned, eller når det ble sunget for første gang. Så man starter der. Dette vet dere hva det er for noe. For eksempel, det synes jeg er morsomt å ta med. Og som dere vil se på det arket, hvis dere ser på den første, så vil dere se at det blir jo ikke så veldig nøyaktig. Altså det er vanskelig å vite. Her for eksempel, hvor stort er det spranget, sant? Og etter hvert så ble det helt umulig å forholde seg til det. Så på 1000-tallet så var det en munk i Italia, som het Guido, tror jeg, hvis jeg husker rett. Han innførte en strek, og da fikk du liksom litt mer å holde deg til. Ikke sant? Og så utviklet det seg gradvis, sånn at gregoriansken nå noteres, som dere ser, det som jeg har kalt i nyere notasjon, 4 linjer. Mens når vi er i dur og moll, så har vi jo 5 linjer. Og den første nedtegnelsen i den der rammen, den er fra ca. 9. århundre, og den mer moderne fra Solem er fra 1850 ca.
For det Solem, munkene i Solem fikk i oppdrag av Vatikanet om å, hva skal vi kalle det, transkribere, omskrive disse normene til noe mer leselig. Og da ble det seende sånn ut. Og alle som har vet litt om at musikk ikke lever et eget liv i det kulturelle og sosiale landskapet, vet at i 1850 så var vi i romantikken. Sånn at det Solem gjorde, det var også preget av den tiden de levde i. Og dette er et stort tema som vi ikke har tid til å gå så mye inn på, men de som er interessert kan se mer på dette hjemme. Og disse vinkene med hånden ser dere også til venstre, der har dere hendene som viser hvilket det er. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, re, mi, fa. Ikke sant? Så sånn var det. Og dere har også bare et eksempel på hvordan en sånn bok kunne se ut. Det ser dere til høyre for de håndbevegelsene. Og de som kan latin vil jo da også se at latinen er jo liksom skvise sammen, så mangler bokstaver og sånn i latinen, så det er ikke innlysende å lese den teksten heller. Altså, noimen er ikke innlysende, og teksten er heller ikke innlysende. Men, så er det jo det at dette skal jo synges. Så nå snur arket nummer til side 2. Så er det også en tabell, dette er jo for de teoretisk interesserte. De kan da se på dette her når de kommer hjem. For det skal jeg ikke gå inn på nå. Men så tenkte jeg, nå skal vi ta en sanctus som dere kanskje kan. Fordi at jeg pleier å si det veldig flott da, at gregoriansk musikk har det kjennetegnet at jo enklere det er, jo eldre er det sannsynligvis. Det har gått fra det enkle til det veldig utbroderte når man kommer i høymiddelalderen. Så hvorfor jeg har tatt den sanctus, det er jo for å ta en melodi som går på bare 2-3 toner, rett og slett, ikke sant? Og den, hvis man da hadde sunget, jeg skal ikke gå inn på hvordan man leser disse her, men det er jo den, der står en nøkkel der, ser dere, på linjen, på annen linje. Og vi kaller den for da-nøkkel. Ikke sant? Vise hvor da er. Og da må man ikke tenke på moderne notespråk og tenke C. For det da, man må tenke da. Jeg var så heldig å lære dette her av Pat Patfor, og da lærte jeg at jeg måtte ikke prøve å oversette det til moderne, for da går det i surr, altså. Man må holde seg til det der notebildet. Har jeg lyst til å skyte inn at Pat Patfor sa til meg, når det gjaldt gregoriansk, når du begynner å jobbe med dette, så vil veldig mange fortelle deg at de vet hvordan det skal gjøres, de vet hvordan det ble fremført. Jeg kan si deg, de har en ting felles, alle disse mennesker. De har ikke belegg for det de sier. Og det har han veldig rett i. Skal vi prøve å synge? Yes. Og da later vi som vi er i kirken, så jeg intonerer bare det første sanctus, hellig, og så durer vi i vei. Sanctus, sanctus. Sanctus Dominus Deus Sabaoth, plenis sunt caeli et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis, benedictus, qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Og hvis dere ser litt på notebildet og synger inni dere, så jeg føler jo at denne notasjonen er, hva skal vi si, lettere å forstå hvordan det høres ut enn når man ser på notasjonen på «Jeg er en gjest i været», som blir stivere på en eller annen måte. Men alt er jo en vanesak. Men la dere ikke skremme. Det var i grunnen derfor jeg... Det er i grunnen hovedpoenget. Skal vi da gå litt videre i dette temaet vårt? Gå litt ut av musikken og utvide litt. Sursum corda. Løft deres hjerter, heter det i messen. Ja, la oss gjøre det.
La oss løfte våre hjerter ved hjelp av tegn, kroppsspråk og gjennom musikken vi bruker. Fordi gjennom gester, bevegelser og ikke minst musikk, ja, da kjenner vi liturgien på kroppen. Den blir på en måte en del av oss når vi synger, når vi beveger oss, når vi kneler, står. Og en svært, svært gammel dame som jeg kjente for mange år siden, hun sa en gang til meg: «Jeg kan ikke knele lenger under konsekrasjonen, men jeg kneler i hjertet mitt.» Det er veldig viktig, fordi det er gjennom de synlige og konkrete tegn liturgien blir vår egen. At mysteriet blir konkretisert i vårt trosliv og den enkeltes trosliv. Sacrosanctum Concilium, altså om den hellige liturgi, heter det på norsk. Det kom i 1964, oversatt til norsk i 1963 under Vatikankonsilet, sier man. Liturgien er det fremste middel de troende eier til i sitt liv å uttrykke Kristi mysterium og den sanne kirkes virkelige natur, og gjøre den åpenbar for andre. Og det er sånn konsildekretet om gudstjenestelivets fornyelse, eller om den hellige liturgi, uttrykker seg. Og teksten fortsetter. For det er, og dette er viktig som kommer nå, for det er kirkens egenart å være på en gang menneskelig og guddommelig, på en gang synlig og bærer av usynlige rikdommer. Jeg tror jeg leser det en gang til, ja. For det er kirkens egenart å være på en gang menneskelig og guddommelig, på en gang synlig og bærer av usynlige rikdommer. Denne dobbeltheten i liturgien, som her er da litt sånn teoretisk fremstilt, er nettopp genialiteten i det hele, i liturgiens vesen. På en gang menneskelig og guddommelig. Troen er altså ikke i sitt innerste vesen en abstraksjon fra virkeligheten. Det er nettopp ikke opium for folket, som Marx sa. Men det absolutt motsatte. En innlevelse og fordypning i den troendes helt konkrete, virkelighetsnære gudsforhold. Jeg går ikke inn på Marx sitt politiske budskap, men jeg bare bruker sitatet som er så kjent til noe annet. Guds folk synger, som Kristin sa i starten. Nordmenn synger og er glade i å synge. Musikk spiller en svært stor rolle i vårt gudstjenesteliv. Og det gjelder både messer og tidebønner, selvfølgelig. Musikken har sin helt selvsagte plass i liturgien, men alltid og absolutt alltid som tekstens lydige tjener. Teksten bærer alltid og uten unntak hovedrollen. Uten unntak. Musikkens oppgave er å understreke budskapet. Lede hen til bønn og fordypning. Det blir med andre ord helt galt hvis musikken får for stor plass. Eller om den er for kunstferdig. Og her har jeg lyst til å understreke at det enkle ikke trenger å være banalt. Man må ikke blande det sammen. Vi sier som Rema, det enkle er ofte det beste. Rett og slett. Denne musikalske tradisjonen som vi jo faktisk står midt i, og som jo fortsetter etter oss, det må vi ikke glemme. Vi tror liksom at det er vi som... Vi er jo bare en del i en lang rekke. Starten på dette er det aller enkleste form. Det kalles recto tono, som betyr en rett tone. Alt sunget på en enkelt tone. Og så etter hvert utvikler det seg til å bli mer utviklet og kompliserte melodier. Så vi så på Sanctus. Sanctus, Sanctus. Egentlig står det vel kanskje bare Sanctus. Sanctus, og sa Sanctus, den har kommet til etter hvert. Ikke sant? Og recto tono, det er jo så festlig å si da. Da kan man si hva man vil, og synge hva man vil på en tone, sånn som dette.
Det er rektortoner. Og så vokser melodien frem i dette. Og der er jo klostret fremdeles i den karmelitiske tradisjonen, så holder de på rektortoner. Så hvis man reiser til Tromsø, søstrene i Tromsø, så vil dere høre at de synger tidebønnene på rektortoner, ikke på melodier. Unntatt på festdager. Så det er noe som eksisterer og som brukes. Og som jeg sa tidligere, man kan spissformulere det og si at jo enklere en melodi er, jo større er sannsynligheten for at den er gammel. Og her må jeg stoppe litt for å peke på forholdet mellom kirkens musikk, gregoriansk musikk, og våre norske folketoner. Dette er det mange som vet alt om. På arket der, hvis dere snur, eller på side 3, så har dere Kyrie, messe 11. Jeg regner med at mange kan den. Det er den som jeg kaller for den grønne messen. For den som brukes på de alminnelige søndager, grønne søndager. Hvis vi nå bare synger første Kyrie der sammen, så stopper dere, så skal jeg gjøre noe. Kyrie, eleison, jeg heter Håvard Hedde, og er så ven en kar. Kyrie, samme melodi. Det er samme melodi, og denne er identisk. Men det var mange andre. Du har Astrid, mi Astrid, adidadam, didam. Det er også egentlig en gregoriansk melodi, et eller annet sted. Og dette er sånn som jeg har drømt om å gjøre noe med i alle år, og det blir sannsynligvis aldri noe av. Men min hypotese er at når reformasjonen kom til Norge, og man ikke fikk lov å bruke dette lenger, så var folk glad i melodiene. Og så satte de tekst på melodier de kunne og var glad i og hadde sunget. Kanskje er det helt feil, men det er min hypotese. Og jeg har i hvert fall ikke til nå funnet noen som motbeviste. Da synger vi hele Kyrie. Kyrie, eleison. Så fortsetter vi på Kriste. Kriste, eleison, Kyrie. Kyrie, eleison, Kyrie. Det er en usedvanlig vakker melodi, og den har jo vært sunget over hele verden. Og ingen skal få meg til å tro på, jeg kommer aldri til å tro på, at dette har vært sunget helt likt i hele Europa i middelalderen. Det er da noen som prøver å si at... Men de har altså ikke belegg. Glem ikke det. Fordi dette er jo... Husk på det at dette ble nedskrevet i 1850. At det så helt annerledes ut, at det ble muntlig tradert. Husk alt dette. Så er det Kyrie, sier vi. Hva sa de for eksempel når du kommer ned østover og nedover? Kyrie, eller noe sånn. Altså, dette har vært farget av kulturen, hvor dette ble sunget. Og det var levende. Det var jo levende i menneskets sinn. De kunne dette utenat. Og det ble preget av. Så jeg tror, hvis man skal ha noen som helst forståelse av hvordan dette kan være brukt, så må man høre på folkemusikken i de respektive landene. Og jeg har også ofte tenkt at jeg skulle be Sondre Bratland synge dette. Bare for å høre hvordan synger han det. Hvordan tolker han? Eller en annen enn kveer. Hvordan tolker de dette her? Det er spennende.
Men vi må videre i tema. Vi kan komme tilbake til det. I messen så har vi prefasjoner, altså forord. Det den teksten som presten leser like før Sanctus. Der det en prefasjon som jeg liker veldig godt. Prefasjon nummer 4, hvis det noen prester her. Ja, Carlo er her. I sannhet, det verdig og rett vår skyldighet og vår frelse, at vi alltid og alle vegne takker deg. Herre, hellige Fader, allmektige, evige Gud. Så kommer det viktige. Vår lovprisning føyer intet til din velde, og det en gave fra deg at vi sier deg takk. For vår hyllest gjør det ikke større, men til gang for vår frelse ved Kristus, vår Herre. Derfor lovpriser også vi deg med alle engler, i det vi jublende istemmer. Sanctus! Hører du hvor flott den teksten er? Hører du hvor flott den er? Vår lovprisning føyer intet til din velde, og det en gave fra deg at vi sier deg takk. For vår hyllest gjør det ikke større, men til gang for vår frelse. Begynn å lytte til disse prefasjonene, disse tekstene som presten leser. Der er masse nøkler til å forstå. Guds folk synger. Musikkens plass i liturgien er bibelsk. Og i Davids, i det babylonske eksil så klager Israels folket i Davidssalmene. Ved elvene i Babel satt vi og gråt når vi tenkte på Sion, synger salmisten. Og han fortsetter. Vi hengte lyrene opp i piletrærne. De som tok oss til fange ba oss om sang. De som bortførte oss ba om glede. Syng en av Sions sanger for oss. Hvordan kan vi synge Herrens sanger på fremmed jord? Men de sang likevel. Hvordan kan vi synge Herrens sanger? Men de sang som trøst. Da Israels folk rømte fra egypterne og gikk tørrskodd over Rødehavet, lovpriste de Gud med sang. I 2. Mosebok 15. Da sang Moses og israelitten denne lovsangen for Herren. Jeg vil lovsynge Herren, for han er høy og herlig. Hest og kriger styrtet han i sjøen. Jeg synes jo egentlig det litt brutalt. Dette, men det, de lovpriste Herren med sang, selv om det var jo brutalt for de som gikk under da. Sang er altså viktig. Det var viktig, og det kommer til å være viktig. Og sang var også en veldig viktig del av tempel- og synagogekulten. Nå kommer jeg inn på dette med det jødiske. Tempel og synagoge hadde en litt ulik profil liturgisk. Synagogen var det som var liksom det folkelige av disse. Og hvis vi leser i krønikebok, første krønikebok, så kan vi lese om tempelsangerne. Det var et yrke. Dette er de menn som David satte til å lede sangen i Herrens hus, etter at paktkisten var kommet til ro. Før Salomo bygde tempelet i Jerusalem, gjorde de tjeneste som sangere foran møteteltet, Guds bolig. Der sto de og utførte sin tjeneste slik det var foreskrevet dem. Så det var viktig. Dette sangerne er viktige. Og sangen. Jesus og disiplene sang. Det vet vi. Og det er til og med de som mener at Jesus hver gang han talte til folket, at han sang. Fordi, av den enkle grunnen at det bærer bedre, ikke sant? Jesus og disiplene sang altså, for eksempel i Matteus. Da de hadde sunget lovsangen, gikk de ut til Oljeberget. Og Paulus skriver også i Kolosserbrevet, «La Kristi ord få rikelig plass hos dere, så dere med visdom kan lære og rettlede hverandre med salmer, hymner og åndelige sanger. Syng for Gud av et takknemlig hjerte», sier Paulus. Musikk, og spesielt sang, spiller altså en veldig stor rolle for oss mennesker når vi skal markere noe, og i liturgien. Og på sett og vis er vi jo, jeg tenker at musikk er en del av oss uansett på en måte i livets gang. Og da har jeg lyst til at vi skal synge mer. Og da er det Ubi Caritas.
Hvor det er kjærlighet og kjærlighet, for å oversette til norsk, egentlig det er to ord for kjærlighet. Der er Gud. Kan dere den? Ja. Fordi at det er jo en TC-variant som synges ganske mye i menighetene. Obi caritas et amor. Men her er den gregorianske, som er minst like enkel og desto vakrere, synes jeg. Ubi caritas et amor, Deus ibi est. Vi fortsetter. Congregavit nos in unum, Christi amor, exultemus et in ipso, iucundemur, time amus et amemus, Deum vivum et ex corde diligamus, nos incero. Den er veldig vakker, synes jeg. Messens liturgi kan vi da kanskje konkludere litt med, er den materielle, kroppslige og kjødelige manifestasjonen av troen vår. Det er på en måte det vi har, ikke sant? Det er det sted hvor Gud gir seg til kjenne, slik at sansene våre kan oppfatte ham. Bevegelsene vi gjør, sammen med ordene, skal føre oss inn i mysteriet, og den skal altså sette dype spor, som jeg sa i starten. Kropp og sjel bør i hvert fall ideelt sett være i en form for symbiotisk forhold når vi feirer messen. Ja, for vi feirer alle messen. Presten utfører ikke en forestilling som vi passivt bivåner. Han leder oss i en felles feiring. Dette er et av de viktigste punktene i konsilfedrenes tanker om messefeiringen. Det som de kaller det allmenne presteskap. Og da er det fra Sacrosanctum Concilium igjen. Den hellige morkirken har et stort ønske om at alle troende må bli ført frem til en full, bevisst og aktiv deltakelse i feiringen av liturgien, i pakt med selve dens vesens krav, og slik som det kristne folk, et utvalgt folk, et kongelig presteskap, et hellig folk, som Gud kan kalle sitt eget, det var fra 1. Peters brev, har rett og plikt til det i kraft av sin dåp. Ved arbeidet med liturgiens fornyelse og fremme, er det fremfor alt denne fulle og aktive deltakelse en må ta sikte på. Det er først og fremst der de troende finner den helt nødvendige kilde til inspirasjon for sitt kristne liv. En full, bevisst og aktiv deltakelse. Så fortsetter de litt senere. Så ligger det da kirken på hjertet og sørger for at de troende ikke bivåner dette troens mysterium som fremmede eller stumme tilskuere. De skal tvers imot, gjennom dets riter og bønner, lære å forstå det fullt ut, så de bevisst, hengivent og aktivt tar del i den hellige handling, lar seg belære av Guds ord, lar seg mette av Herrens legeme ved hans bord og takker Gud. I det de frembærer det upleddede offer, ikke bare ved prestens hender, men også i forening med ham, skal de lære å frembære seg selv som offer, og med Kristus som midler dag for dag fullkommes i enheten med Gud og med hverandre, slik at Gud til sist må bli alt i alle. Dette finner dere i denne her om den hellige liturgi, og det ligger oversatt på katolsk.no. Så det er lett, og det var nummer 48, den siste jeg leste. For vi mennesker, man kaller oss for homo sapiens, det tenkende menneske, som homo ludens, det lekende menneske. Men vi er også homo cantens, det syngende menneske. De aller fleste av oss vil ønske å uttrykke oss med sang, og det er derfor ikke noe forunderlig at man mener at de fleste, eller i hvert fall veldig mange av Bibelens tekster, er blitt sunget, ikke bare Salmenes bok.
som er sangboken. Stemmen ber, den bærer mye bedre når man synger utendørs. Og bare tenk på en sånn ting. Barn som leker, så erter de hverandre. Det er jo en musikkforsker i Norge som har funnet ut at barn i hele verden, de har én melodi. Enten i Kina, Norge, USA. La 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 la. Den er lik over hele verden. Det må jo være et sånt grunntema som ligger i oss. Det er et eller annet merkelig der, altså. Davids salmen, jeg må liksom innom den litt da. Den er som er en sangbok. Den danner altså basisen i jødisk og kristen bønnetradisjon. Denne tradisjonen er først og fremst, ja kanskje til og med bare en sunget tradisjon. Og de enkelte Davidssalmene er jo da merket med forklaringer om hvor på det tidspunktet dette ble en del av de tegnene som finnes i tidlige hebraiske utgaver. I realiteten er en form for noter. Og det jødene kalles dette her te amim. Og der er, hvis man ser hebraisken, så er det noen tegn over og noen under. For å gjøre dette veldig enkelt. Og noen av dem er vokaler som er smettet inn på et senere tidspunkt enn det ble skrevet opprinnelig. Men så er det noen andre tegn som er en slags melodiske, hva skal vi si, holdepunkter. For det er jo ikke noter i egentlig forstand, men det er noen holdepunkter. Og det er, dette er meget omstritt. Denne tankegangen, men der er altså en dame som het Susanne Haik Vantura. Jeg kan skrive opp navnet hvis noen er interessert i henne. Susanne Haik Vantura. En jødisk forsker. Hun har utgav et svært verk som er da om akkurat dette her, og hvor hun har forsket i disse tegnene og kommet frem til at det er noter eller ja, punkter som kan synges. Og det er utgitt CD-er med hennes ting, og det er en dame som heter Esther Lamondier. Som synger. Hun er konvertert jøde, Esther Lamondier, og har utgitt flere CD-er, men med dette, håper jeg, sånn som dette blir hørende så ut da, hvis man følger det slik som hun tror det skal tolkes. Det er ganske spennende. Jeg tenker ofte, nå nærmer jeg en slags slutt her, jeg tenker ofte at liturgien og måten, ikke minst, vi utfører den på, i beste fall danner et rom, et slags sted hvor vi kan gå inn og lukke døren bak oss og skjerme oss fra verden. Og jeg synes det er en fascinerende tanke å tenke at liturgien som et sted hvor vi går inn og lukker døren bak oss og er til stede. Og liturgien som et værested er kanskje litt fremmed for mange, men det er kanskje en ny tanke for noen også. Men det er en tanke som lærer oss, det er altså en skole, å gå inn i ulike liturgiske bønnesituasjoner med større konsentrasjon. Innenfor jødisk tankegang og bønnetradisjon er et av gudsnavnene Hamakom, som betyr sted. Og det er en betegnelse på en Gud som ikke lar seg begrense av tid, rom eller sted, men som er der. Og vi, jøder som kristne, skal lage oss, og muslimer, skal lage oss vakre bygg, nydelige liturgiske gjenstander, og i det hele tatt lage en vakker liturgisk ramme omkring vår bønn. For mennesket, vi vil ære Gud med sang, og vår eneste måte å gjengjelde Guds under på, er å lovprise skaperen med de midler vi har til rådighet. Når vi ærer Gud, så må vi, eller vi bør i hvert fall, gjøre dette med hele oss. Kropp og sjel. Messens liturgi er et slik bønnested, et hamakom, et sted vi går inn, ikke bare i kirken som sted, men i hele liturgien. Og på et nettsted om jødisk liturgi fant jeg følgende svar på hva som er betydningen av ordet hamakom. Direkte oversatt betyr det sted, men brukes i denne sammenhengen altså som en metafor,
og betyr langt mer enn et geografisk sted, selvfølgelig. Et sted som kapabel til å romme noe ganske annet og mye mer. Og når det brukes om Gud, betyr det at alt rommes innenfor dette begrepet. Jødiske tenkere sier, Gud har ikke noe sted, han er stedet i universet. Og så er det jo dette her, hvordan skal messen, hvordan oppfatter vi messen, hvordan skal det være, hvordan, var det flott, var det fin messe, sier vi, var det bra, var det fint, var det blott, godt sunget, var det, ikke sant, vi spør gjerne sånn når vi har vært i messen. Når Mozart, når han var liten pjokk, spilte for folk, så spurte han alltid publikum etterpå. Et spørsmål når han var ferdig. Er dere lykkelige nå? Sa lille Mozart. Og for egen del så kan jeg si at jeg deler de liturgiske opplevelsene jeg har i to grupper. Det er de jeg går lykkelig fra, og de jeg ikke går lykkelig fra. Så enkelt. Er det sveiende og svansende kapper og vakker gregoriansk sang som avgjør lykkenivået? For egen del så kan jeg fastslå med sikkerhet at det ikke er det. Det som er tungen på vektskålen, så å si, det er hvorvidt dette er ekte og uforfalska, eller om det er kunstlutt og tilgjort. Det er sånn som barn ser, og vi voksne er ikke så flinke. En verdig dialogmesse uten sang, og i den enkleste messeklær, kan gjøre meg minst like lykkelig som en fantastisk messe med den vakreste sang og de flotteste messeklær. Ubi caritas et amor, Deus ibi est. Der det er kjærlighet, der er Gud. Og jeg skal vel vokte meg vel for å minne om de stakkars forhatte fariseerne som pranget med sveiende kapper og veiende fjær. Vi vet hva Jesus sa om dem. Klare presten og hans medhjelpere, ministranter som vel som kantorer, gjennom liturgien og fører oss inn i en større virkelighet. Klarer han å vise oss bare et bittelite gløtt av himmelen, om så bare i et sekund? Kan liturgien gi oss en forsmak på himmelen? Ja, det er mye for langt. Det er mulig det, men det er gjørlig. Den guddommelige liturgi, sier de ortodokse. Og det sier de fullstendig uten å skamme seg. Det guddommelige ligger slett ikke i mengden tekstiler som er i sving. Ei heller om sangen er på toppnivå. Det ligger i nærheten. Eller nærværet. Og vi, de feirendes presens, altså vår tilstedeværelse i det som skjer. Da synes jeg vi skal ta, jeg har satt opp sang, Salve Regina, men jeg ser vi skal synge den senere, så da dropper vi den nå. Men vi skal bare ta tilbake til Sanctus på side 2. Synge den en gang til. Og da kan vi reise oss, for nå har dere sittet lenge. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, plenis uncelli et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis, benedictus, che vivenit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Det sies at Anders Pils har skrevet en utmerket bok, og da kan jeg sette dere. En utmerket bok om messen i medeltida sokken, tror jeg den heter. En liten bok, en liten gul bok. Han skriver at dette messesangen, altså disse leddene, ble allsang, sånn litt gradvis. Ikke med en gang, men etter hvert så ble de det. Og den første sangen som alle sang med på, hevde Anders Pils, det var Sanctus. Og da, det skulle være fordi de ikke klarte å la være å synge med. Sånn skal vi synge det. Nå var dere litt sånn, hvis jeg hadde vært kordirigent nå, så hadde jeg sagt, jeg tror ikke på dere. Sanctus, Sanctus. Dette med nærværet,
som jeg nevnte. Sanctus hellig, Sanctus, Sanctus. Om man ikke skal stå der og hoppe og danse, sånn, så må man ha det inni seg. Og ikke se ut som man, altså, vi må prøve å ta det inn og mene det vi synger. En gang til? Ja. Opp, opp med seg. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, plenis uncelli et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis, benedictus, qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Mye bedre.